Jeg vil tro at de aller fleste Love Island-fans som meg selv husker den smellevakre dama her, Maura Higgins. Hun entret villaen i sesong 5 av Love Island UK og fikk de aller fleste menn til å måpe, og det synes ikke jeg er så veldig rart. Nei, kan se den. Og etter mye frem og tilbake endte hun til slutt opp med danseren Curtis, og jeg heiet så sykt på de to. Ja, og de holdt jo sammen i 7 måneders tid, men i mars i fjor så annonserte de at de hadde gjort det slutt. Det var på ekte en sorgens dag for meg. Kjempetrist. Nå har det skjedd ting igjen, for Maura har nå blitt sammen med en annen deltaker fra deres sesong av Love Island, Chris Taylor. Altså, wow, de to ble jo veldig gode venner under Love Island-oppholdet, så jeg er faktisk sjokkert over det her. Mm-hmm. Og jeg har jo tenkt mye da på hvordan dette er for stakkars Curtis og svar. Hva har jeg nå fått? Okay. For han er nemlig aktuell i datingprogrammet Celebs Go Dating, og der åpner han som situasjonen på følgende vis. She's now in a relationship, just recently got in a relationship with her best friend who came into Love Island and stated that he fancied Maura. We can see how hurt you've been. Men det ser ut som at danseren vår er klar for å gå videre han også, for her går han i hvert fall all in med nydelige Kasia. Så vi ønsker meg i hvert fall all hell og lykke, eller ikke det? Ja, jeg er litt bitter for at ikke det ble Maura og Curtis her, men greit, jeg tar den.